til andre time. Vi skal egentlig prate om konfigurasjonen av Samba, men den delen av opptaket som jeg har slettet, der snakket vi om SSH-guard og lurte på om det kanskje virket. Så la oss prøve det først, bare å sjekke om det faktisk var en suksess. Så det vi sa det var at SSH-guard den lagrer blokkeringsreglene sine i brandveggen IP-tables. Og du kan få IP-tables til å fortelle om sin status med IP-tables-save. Og der ser vi at det er én. Det er bare én akkurat nå da. Vanligvis så vil dere se en liste på fra 10 til hundrevis. Hvis vi lurer på han der som holdt på tidligere, som hadde prøvd 26 000 ganger, det han, som sannsynligvis har skjedd, er at han har gitt opp. Derfor har han ikke prøvd etter at vi bare kom inn. Jeg begynner å tjuvstarte litt. Men hvis vi lurer på han her da, hvor er han egentlig? Altså, hvem er det her for en fyr? Så husker dere at vi brukte digg for å for eksempel finne ut IP-adressen til Dagbladet. Det er da vi skulle... Det ble masse informasjon. Dere skal lære om det der senere, men hvis vi skrev pluss short bak. Ok, ja, det var IP-adressen til Dagbladet.no. Men det vi har nå er jo, vi har jo IP-adressen til han her som driver og angriper oss, og vi har lyst til å gå motsatt vei for å finne ut hvor er han fra. Og da er det reverse oppslag, minus x, og så kan vi ha en pluss short bak der og se om vi får noe treff. Ingenting. Hvis vi gjør sånn, så vil vi se at det kommer opp litt grann mer informasjon, men det som har skjedd her er at det er en IP-adresse som ikke har noe domenenavn knyttet til seg. Det er det mange IP-adresser som har. Vanligvis var det sånn at alle som hadde IP-adresser hjemme ikke var knyttet til et domenenavn. Men nå til dags har veldig mange fast IP gjennom fiber og så videre, så dere har et domenenavn hjemme på huset eller leiligheten eller whatever dere bor. Men hvis vi har lyst til å like... Ok, DigX funker ikke. Vi kan prøve en annen IP-adresse etterpå og se at det funker. Men hva kan vi gjøre? Har vi noen flere verktøy? Jo, alle IP-adresser eller subnet må registreres i en database som heter Whois, eller hvem er. Så du kan si Whois og sånn IP-adresse. Og da ser vi jo at det her er i Kina. Ok. Så vanlige angrepsnasjoner, altså, jeg henger ikke ut kineser her, men det er Kina veldig mye. Det er mye i Russland. Og i en periode så var det veldig mye i USA. Ok, så nå vet vi altså at han kommer fra Kina, vi vet adressen hans, så vi kunne da bestemt oss for å gå til et motangrep. Så det er jo ikke noen grunn til at vi ikke skal gjøre det, bortsett fra at han som gjør det sannsynligvis ikke vet at han gjør det. De fleste maskiner som angriper dere er privatpersoner sine PC-er som er hacka. Så vær klar over det at når du får opp da at det er en eller annen dust nede på i Bergen som har fiber fra leverandøren der nede, og du faktisk får opp at han er i Bergen, så er det ikke noe vits å ringe han opp. Det er rett og slett ingen vits å ta kontakt med de her folka, fordi det er ikke de som angriper deg. Det er hackere som har brutt seg inn i maskinen og misbruker maskinene. Hvis du skal prøve å stoppe sånne angrep, så må du gå ett nivå opp. Du må gå til internettleverandøren, få den IP-adressen og si fra at nå er det maskiner på ditt nettverk som driver og angriper oss. Og da kan det bli stoppet. Men å gå til motangrep eller kontakte en sånn enkelt IP, det er bare tull. Men det er selvfølgelig artig. Altså, du kan få artige oppslag. Det kan av og til være en IP i Molde, ikke sant? Det er jo fascinerende. Men stort sett så kommer det her via Russland og Kina, og tidvis mye fra USA, for der var det mye maskiner tilgjengelig. De her maskinene som angriper dere, de kaller man gjerne for botnet. Og det kan, hvis dere går på internett på litt sånn lyssky sider, så kan dere kjøpe et botnet. 1000 eller 50 000 maskiner, og så kan du sette opp de maskinene til å angripe hvem som helst i prinsippet. La oss si at du har lyst til å ta ned DNB, for at de gir deg for dårlig rente på lånet. Så kan du gjøre det. Og sannsynligheten for å bli tatt for det der, hvis du er dyktig, er veldig liten. For alt sammen er selvfølgelig betalt med, ikke med kreditkortet ditt direkte og så videre. Men du kjøper, altså det er teknisk dyktige kriminelle som samler sammen masse maskiner som er hacka i stykker, deler det opp i det som man kaller et botnet, et robot, liksom bot, og selger det ut igjen. Så de bruker det ikke selv. Det er et marked for å selge ut denne kraften til å
angripe, spamme. Ja, det kan bruke til utrolig mye rart. Så uansett, ikke ta og gå til angrep tilbake. Ikke bruke energi på å kontakte noen bak en enkelt IP. Men av og til så går det an å ta kontakt med leverandøren. Og spesielt hvis den IP-adressen som angriper deg er et universitet, da får du nesten alltid svar, for der er det IT-folk som bryr seg om det. Så nei, vi må ta og slå. Vi får ta den veien her først da. Der henger nettet. Kom igjen da. Ja. Så den serveren vår som heter kvalitet.himmelø, den har den adressen der. Så hvis jeg nå hadde blitt angrepet av den, så kunne jeg tatt minus x, og da hadde jeg fått et svar tilbake. Nå skal vi ta det short igjen da, kanskje. Så når det finnes et domenenavn, så får du det tilbake. Hvis det finnes, så vil minus x gi det tilbake. Og da vil du da automatisk skjønne at ok, det her er knyttet til himmelø.no. Da kan jeg faktisk sende en e-post til abuse@himmelø.no og si fra. Så nesten alle domener, spesielt av universiteter og sånne ting, har en fungerende adresse abuse som du kan ta kontakt med, og de vil gi deg svar. Så det har jeg hatt litt moro med av og til når du har for lite å gjøre. Så kan du sette deg ned, og så går du gjennom loggen, og så sjekker du ut. Ja, det der var jo universitetet i Nederland, og det var rett i USA. Så tar du kontakt med dem, og så sier de tusen takk, veldig hyggelig. Det var en student-PC som stod på en lab og puttret av god, gikk, ikke sant? Så det er veldig mye sånn som det her. Men generelt så har vi ikke tid til det. Derfor så bruker vi SSH-guard og bare blokkerer det. Det var den ene tingen. Som sagt, IP-tables save. Og den er borte. Hvorfor det? Jo, det er fordi at SSH-guard er litt snill i begynnelsen. De sier at ok, kanskje det var et uheld at du angrep meg, så jeg blokkerer deg bare et par minutter. Men den husker, så neste gang du angriper meg, så blokkerer jeg deg lenger og lenger og lenger. Så liksom den fjerde gangen du angriper meg, så blir du blokkert et år eller whatever. Men det her er litt lurt, for du kan jo faktisk blokkere deg selv ute hvis du skriver feil passord fire ganger. Så derfor så slipper den deg inn igjen, gir deg et ny sjanse til nye fire forsøk innen et par minutter. Hvis du da bommer på de fire forsøkene, så går det da en time eller noe sånt, og bommer du på de fire, så går det lenger og lenger. Hvis du har lyst til å se hva som faktisk foregår, så logger selvfølgelig SSH-guard det her i den samme filen som vi så angrepet. Så her har vi SSH-guard. Der står det blocking, den IP-adressen som vi står i stad, for så lenge, bla bla bla. Så den sier hva han gjør, hvorfor han gjør det, og så videre. Etter at dere har installert SSH-guard, og hvis dere bare har lyst til å se hva som har skjedd uten å bruke den IP-tables, så bruker dere selvfølgelig grep igjen for å søke etter alle linjene med SSH-guard, var, log, auth. Så ser dere at ja, den startet da vi installerte den, og så blokkerte den IP-adressen der, og så blokkerte den der for litt lenger, og neste gang nå, så blir det ordentlig lenge. Ja. Så som dere skjønner, så husker ikke jeg nøyaktig de her reglene for hvor lenge den blokkerer, det bryr meg ikke. Men altså en person som prøver 26 000 ganger, han blir ganske kjapt blokkert veldig, veldig lenge. Ok, så det var SSH-guard og sånne ting. Så skulle vi motivere dere for å bruke virtual host i Oblig 2, kom jeg på. Nå er jeg inne på denne serveren kvalitet.himmelø.no. Hvis dere ser litt her, det er litt liten skrift, men det er noen av dere som klarer å se Himmelø X. Noen som ser Møretur, ja, det var noe litt rart. Manunet 400, Nofoma 2015, og så videre. Alle de der er forskjellige domener som denne serveren svarer for. Så hvis vi lurer litt, så kan vi jo bare plukke ut den første linja der da. Hvis dere ser på de, nå står filnavnet først, og så står det den linja etterpå. Alle linjene er like. Alle sammen begynner med virtualhost, stjerne, kolon 80. Så hvordan fungerer det da? Jo, dere må bruke servername. Jeg vet ikke om det er noen av dere som allerede har gjort det, men du må faktisk fortelle servername, og det er den som forteller navnet
på domenet som den svarer for. Så servername forteller at denne virtuelle hosten gjelder for dette navnet. Så da vil dere se nedover her at himoldex, som er her nede, servername, himoldex.no. Så har du evalg-stat, evalg-stat.no. Den der filen som heter himolde-avis, den gjelder for panorama. Skjønner dere poenget? Så det at dere har en fil hvor det står virtual host i, og så bruker dere serverne for å fortelle hvilket domene det gjelder for. Så denne serveren kvalitet.himolde.no, som du forresten har der, den kjører, jeg vet ikke, 15 domener eller noe sånt. Den kjører Panorama, denne nettavisen som vi har. Den kjører kvalitetssystemet, den kjører Himolde-X, den kjører noe som heter Himolde-R, den kjører ManUnet 4.0, så en hel masse sånne ting, og det er utrolig lett å sette opp. Så når dere har gjort denne overleggende Apache, gjort det en gang for deres domene, så kan dere gjøre det her igjen og igjen og igjen, for så mange dere vil. Det er ikke noe problem for Apache å kjøre mange tusen. Ok, så det vi egentlig skulle, det var selvfølgelig å prate om Samba. Så vi installerte jo Samba før pausen, så det slipper vi å gjøre. Vi brukte aptitude den gangen her, eller man kunne jo da ha skrevet bare apt-get install Samba og vært ferdig, i stedet for alle den der søkinga og hatter og dollartegn og alt som jeg har holdt på med. Det er noe for å prøve å lære dere litt. Så vi installerte. Når du skal konfigurere det her, så er den anbefalte måten å gjøre det ved å gå inn i SMB-conf. Hvis dere leser i læreboka, så snakker den om SWAT. Hva står det for da? Samba, web, interface, bla bla bla. Ikke bruk det. Jeg tror det er fjernet fra Debian. Men det var altså et webgrensesnitt, en nettside for å redigere i den fila der. Ikke lurt. Vi skal alltid bare redigere rett i fila med en teksteditor, enten Nano eller det dere foretrekker å bruke. Den der fila, den er delt opp i generelle innstillinger. Og så er den litt sånn som i Apache at den er delt opp for spesielle tilganger eller ressurser. Så det er det vi skal gå igjennom. Og det er ganske analogt da med Apache, så jeg prøver på en måte å gjøre det her litt sånn at det henger ihop for dere. Det er ikke sikkert dere ser det med en gang. Så det jeg gjør nå er at jeg bare viser dere konfigurasjonen på slidene, og så åpner vi konfigurasjonsfila etterpå. Ok? Dere har ikke mye valg. Jeg er sjefen. Så der hvor du i Apache, i hvert fall i Debian, har delt opp i masse forskjellige filer, så deler man det opp i avsnitt i smbconf-fila. Hvert avsnitt begynner med klammeparentes med et ord inni. Ikke sant? Start og slutt klammeparentes, og så et avsnittnavn. Det avsnittnavnet der, det definerer hva det som kommer etter gjelder for. Ikke sant? Når du hadde en virtual host, så brukte dere servername, hvor dere fortalte hvilket domene alt dette gjaldt for. I Samba så bruker du avsnittsnavn. De to viktigste er global. Det betyr selvfølgelig at det gjelder for hele Samba, for alt. Så der kommer generelle innstillinger om IP-adresser og tilganger og sånne ting. Og så har du homes. Og den er magisk. Alle sammen har skjønt i Apache 2-oppgaven at dere skal bruke userdir for å lage automatisk for alle brukere. Homes gjør akkurat samme tingen. Bruker du det direktivet, så kan du opprette et share, altså en tilgang til hjemmeområdet for alle brukere automatisk. Alle andre direktiver enn det der, ja, utenom printers, definerer faktisk et navn som du må bruke når du kobler opp. Og det kommer om et lite øyeblikk. Og det navnet som du har imellom inni her, det må du da faktisk bruke når du mapper opp disken, enten i Windows Utforsker eller hva du gjør. Så tenk på det der navnet der som filsystemet, angivelsen av mappa i Apache. Det er nesten samme funksjon. Ok, så global, hva inneholder den? Utrolig mye rart. Dette er bare et bittelite utdrag. Man pleier å definere en workgroup som alle serverne tilhører. I det kurset her hvor maskinene lever helt separat, så har det ingenting å si. Men du kan i hvert fall gi den noe vanlig. Så har du en mulighet til å gi informasjon om serveren. Altså når folk kobler seg til, så
så kan du si enten hei, eller du kan si navnet på serveren, eller du kan si pell deg vekk. Altså, mulighetene er store. Og da er det sånn at de her prosenttegn med en bokstav etter, de blir erstattet med ting. Da må du slå opp i mannsidene for å vite hva de står for. Men H-en tror jeg er host. Og V-en er for version. Og det er mange flere sånne. Det er rett og slett for at folk skal vite litt om serveren når de kobler seg til. Og så kan vi slå på støtte for WINS, som altså var et alternativ NetBIOS. Det pleier vi vanligvis ikke å slå på. Og så ser vi at standarden er at den er av. Networking. Ok, da kan vi gjøre et par ting. Vi kan for det første fortelle hvor skal denne tjenesten lytte. Dere husker Apache, den kunne vi fortelle hvilken port den skulle lytte på. Port 80 var standard, ikke sant? Denne kan vi fortelle ikke så mye om porten, men du kan fortelle hvilken nettverk den skal koble seg til. Deres, eller hvilket nettverkskort, for å være presis. Dere har bare ett. Jeg kunne ha satt opp flere til dere, det har blitt bare forvirrende. Men dere har bare ett, så det er ingen grunn til å endre det der. Men veldig mange servere har minst to kort. Minst to. For at det skal være redundant. Da kunne man sett for seg at man valgte å sette opp samband til å kjøre på en av de. Det gjør man vanligvis ikke, man sier at den skal lytte på alle. Så kommer det neste, som er en begrensning på hvem som har lov til å koble seg til. Hvilke hoster, altså hvilke IP-adresser er tillatt. Da er det rett og slett bare å skrive hosts, allow, bla bla bla. Og tidligere så lignet det der helt Apache, for da var det jo allow, men nå har de jo byttet ut det med require, så det er ikke helt likt, men det er samme funksjon. Så hva sier den der? Jo, at alle IP-adresser som begynner på 158.38. som begynner på det, de får lov til å slippe inn. Ingen andre. Det der er bare et eksempel. Det matcher høyskolen sitt subnett, by the way. Mer enn det da, men det er ikke så farlig. Du kan styre det også med navn, ikke sant? Så hvis du setter opp en samba som du vil skal være begrenset, så er en variant å bruke det der. Debugging. Hvor skal dette logges? Og da ser dere at her går det som vanlig til var log samba. Og så ser dere at det deles opp i hvem som har logget seg til. Loggingen til samba er ikke så veldig god. Så derfor så er det veldig ofte at det kreves mye feilsøking for å finne ut av det når det ikke virker. Veldig kjedelig. Ok, og så kommer da den viktigste biten, synes jeg da. Det er hvordan skal autentisering foregå. Og sånn som da SMB vanligvis fungerer på Windows, eller CIFS, så har du en filserver som spør en autentiseringsserver. Men nå setter vi opp en boks som gjør alt selv. Så den tar også ansvaret for det. Derfor så har du den server role, og den rollen er da standalone server, som betyr at den er alene og gjør alt. Den server role står det ingenting om i læreboka. Okay? Ikke et ord. Det er nytt i Samba 4. Men det er ikke noe vanskelig å finne ut av det. Vi kan slå opp i mannsiden etterpå og lese mer om det. Men det kontrollerer rett og slett, er det her en server som skal gjøre alt selv? Skal den være bare til autentisering? Skal den bare være til pinter og så videre? Hvordan skal du logge inn, altså sikkerheten her? Da kan du også styre det her ganske detaljert. Det vanlige valget er det som står her med user, som betyr at han som logger seg inn, ikke bare må han ha et brukernavn og passord i Samba, men han må også ha en konto på maskinen. Og det her er det viktigste, aller aller viktigste i denne delen av kurset. At for at Samba skal fungere vanligvis, så må du altså opprette en Samba-bruker med samme brukernavn som brukeren har på maskinen. Du kan ikke opprette en Samba-bruker som ikke finnes på maskinen. Så dere har en bruker på maskinen, ikke sant? Stud, og så 6 siffer. Den brukeren kan dere opprette en Samba-bruker for med SMB password. Men tar dere oppretter en ny Samba-bruker, la oss kalle han Per, så vil ikke det virke før dere faktisk oppretter en konto på serveren din med navnet Per. Så det må altså være en på Linux-maskinen, og en bruker med samme navn i Samba. Går det å si det her tydeligere? Helt sikkert, men det er i hvert fall utrolig viktig. Fordi at det er da to nivåer av kontroll. Først så må du altså oppgi Samba-passordet ditt,
og brukernavnet. Så da kommer du inn på Samba-serveren, og så vil Samba sjekke det brukernavnet her. Finns det på operativsystemet? Ja eller nei. Og hvis det ikke finns, så kommer du ikke inn. Det er den vanligste feilen. Og så har du den motsatte veien, at du har opprettet brukeren på Linux-maskinen, men du har glemt å bruke SMB password. Så bare husk da, begge deler. Både i Samba og på Linux. Og så kommer den her fine der. Invalid users. Hvem er det som ikke har lov til å bruke Samba? Root. Og det er akkurat det samme poenget. Hvis root hadde hatt lov til å koble seg til med Samba, så hadde du kommet til mappa til root, hvor det i prinsippet kan ligge viktige filer. Så hjemmeområdet til root er jo slash root, eller bare root. Da. Så dere ser symmetrien, ikke sant? SSH hadde det der, Apache hadde det der på userdir, og vi har det her. Domains. Den her styrer ikke domener, så vi kan hoppe over det. Men for de av dere som har noen gang prøvd å logge ned på labben, har dere det? Nede på maskinene der. Hver gang dere gjør det, så kjøres det et logon-skript som gjør det verste, og så overføres profilen til dere. Det er det som gjør at det av og til tar fryktelig lang tid å logge inn nede på labben. Dette kan Samba gjøre også, akkurat det samme. Så du definerer bare hvilket skript som skal kjøres når du logger inn, og du forteller hva som er hjemmeområdet og hvordan det skal mappes opp, og så skjer det automatisk. Utrolig praktisk hvis man skal på en måte ha hjemmeområdet. Tenk, det er jo det det er satt opp som her da. Hvis du skal ha My Documents til å være på nettverksserveren i stedet for lokalt på PC-en som blir stjålet og mistet og whatever. Printers hopper vi elegant over. Så kommer neste biten som er megasentralt. Det er hvordan definerer du et share for alle brukere. Altså at du kan bruke brukernavnet ditt for å få opp hjemmeområdet ditt med Windows Utforsker. Som sagt, tenk userdir hvis dere har lært dere om userdir i Apache. Så da må det stå homes inni her. En eller annen kommentar. Og så skal vi hoppe over browserbolen, men valid users har en spesiell syntaks. Og den der S-en der, den vil hente ut det som du fylte inn når du logget deg inn. Da mener jeg altså at du skriver navnet på serveren din, lpc160.himolde.no, skråstrek brukernavnet mitt, altså med Hans. Da vil den Hans-biten, det navnet, bli dyttet inn i stedet for prosent S. Så det vil automatisk stå valid users Hans. Det betyr altså at for å komme inn på mitt hjemmeområde, så går det bare hvis du faktisk har brukernavn Hans. Tilsvarende for dere, hvis dere hadde skrevet stud, altså seks tall bak, da ville det stått stud her. Så det er magien. Det at det står homes der, gjør at den der blir byttet ut med det brukernavn du logger deg inn med. Som betyr at det er bare du som får tilgang. Ingen andre. Og det er jo litt det du ønsker, at ikke alle andre er inne og roter på hjemmeområdet ditt. Browserbolen. Det betyr rett og slett at ingen kan finne den ved hjelp av å browse. Dere vet jo hva det er. Det er rett og slett å bla gjennom filsystemet. Så du finner den ikke ved det. Og det er jo fint, for da blir den litt sånn hemmelig. Ikke superhemmelig, men litt hemmelig. Og så kan du bestemme om du kan få lov til å skrive der eller nei. Og det er jo fint hvis det er på ditt hjemmeområde. Så writable betyr, har du lov til å skrive inn på et område? Og så ble jo Samba også litt vanskelig, for at nå kommer vi til mask. Hva betyr det, ja? Jo, husker dere de her rettighetene vi hadde? Read, write og execute. RWX. Du ser den fila der, sshd.config. Den har R og W først, og så har den RR. Så det vi må, for å skjønne den masken, så må vi huske at R-en er lik 4. Okay? R er lik tallet 4. W-en er lik tallet 2, og X-en er 1. Og for noen av dere som holder på binære tallsystem, så vil dere skjønne at det her er, vi bruker totalsystemet, så det er bits det er snakk om. Jeg skal ikke plage dere med det. Nøy dere med 4, 2, 1. 4 er for å lese det her, og 2 er for å skrive, og 1 er for x.
Og så legger du det sammen. 4 pluss 2 pluss 1 blir 7. Eller 111 i det binære talsystemet. Jeg lovte å ikke si noe om det. Ja. Mm. Så det er 7-eren der. Det er den samme 7-eren som du ser der. Hva betyr den 7-eren? Jo, denne masken den forteller hva du skal fjerne. Eller, unnskyld, hva du skal beholde. Unnskyld. Så når det står 7, så betyr det at du kan beholde alt av informasjon som var der. Når det står 0, så betyr det at du skal fjerne alle tilganger. Så for å prøve å oversette det her. Hvis du sitter på Windows-maskinen din og har koblet deg opp med Windows Utforsker på den Samba-serveren, og så oppretter du en fil i den mappa, hvilke rettigheter vil den ha da? Jo, den siste nullen, den vil nulle ut alle rettigheter for andre. Den andre nullen vil nulle ut alle rettigheter for group, og sjueren, den vil gjøre at din bruker får alle rettigheter. Og det her skjønner dere ikke hvis ikke dere prøver. Okay? Det her kan jeg si, og jeg kan vifte, og jeg kan fortelle. Men dere må rett og slett sette opp Samba og se hva som skjer. Okay? Så det, kanskje vi rekker det nå. Hvis ikke så, ja det blir en obligg om det her. Hvis ikke så må dere prøve det på obliggene. Og det her er rett og slett, handler om sikkerhet. At når du oppretter en fil på Windows, så skal det ikke være sånn at når du overfører den til Linux-maskinen, så skal plutselig alle sammen kunne se den. Nei, du vil at den skal være begrenset til deg. Og grunnen til at dette er et eneste stort rot, er at modellen for tilgangskontroll er helt annerledes på Windows enn på Linux. Og så skal jeg stoppe der, jeg skal ikke plage dere med alle detaljene, men det er forskjellig. Så når du sitter på Windows-maskinen din og sender den over til Linux, så må de gjøre en oversettelse. Og det her er oversettelsen de velger å gjøre. Eller du bestemmer det her da. Du kunne jo i prinsippet skrevet 777, men det, som regel så er det her du vil. Null ut alle rettigheter for andre, null ut alle rettigheter for gruppe, og beholde for deg selv. Og sammen når du oppretter en mappe. Hvis du har lyst, det her er bare et eksempel, husk på den da. This is only an example. Yes, indeed. Så de stiene som står her, og navnene og så videre, er ment som et eksempel. Så her har jeg lyst til å lage et share. Altså, og det betyr altså når jeg skriver felles her i avsnittsnavnet, så definerer jeg lpc160.himolde.no/felles. Get it? Den biten etter domenenavnet felles matcher navnet på avsnittet. Det er måten at du mapper det opp. Og så er det en kommentar, og så kommer det stien til hvor du har puttet den. Og den stien bestemmer du. Okay? Så jeg vil ikke se noe oblig hvor det står path felles. Okay? Det må være et eller annet sted på filsystemet som eksisterer, og som du har bestemt. Og det må også være at hvis jeg skal være en fellesmappe, så må det være sånn at alle har mulighet til å lese den. Men det den gjør her, og sier at det er felles, så sier vi at den er browsable, sånn at alle kan finne den uten å vite hva den heter. Og så sier vi fra at den er bare for å lese. Og som sagt, dette er et eksempel. Hvis jeg ville ha en mappe hvor alle skulle kunne skrive i tillegg, så ville jeg brukt det neste alternativet, som ser sånn ut. Nok en gang bare et eksempel. Så der handler det om de som jobber på kontoret mitt, for eksempel. De har også en sånn felles mappe, alle de som jobber på kontor. Den kan du også finne, men den er i tillegg skrivbar. Og så den gangen her, siden det handlet om at den skulle være skrivbar, så må jeg fortelle hvem som får lov til å skrive der. Så den atten betyr at det er en gruppe. Jeg kunne også bare latt være og tatt med et, men da måtte jeg ha nevnt på hver enkelt bruker som skulle ha tilgang. Da måtte jeg ha skrevet hans, mellomrom, stud, ditt studentnummer og alle de som jeg mente skulle ha tilgang. Mens det her la meg bruke gruppestrukturen gitt at jeg har laget en gruppe og så videre. Det her, poenget med det her er å vise dere eksempler, ikke sant? Her er full fleksibilitet og bare kreativiteten som setter grenser. Nok et eksempel. Styre. Det er jo superhemmelig, ikke sant? Styre, de holder på med ting som er sensitivt og sånn. Så da merker vi plutselig at den mappa, den finner du ikke unntaken hvis du vet at den heter styre. Den er writable, men her har vi brukt både gruppa styre pluss han som har brukerkontoren, sjefen. Bare nok et eksempel. Og sånn kan vi holde på. Og det her er analog til virtual host i Apache, hvor du kan definere så mange du vil.
Så i virtual, i den Apache så heter det virtual host, som definerer forskjellige domenenavn. I Samba så heter det share, som definerer forskjellige områder, men på samme server. Ja, den kan vi hoppe over. Vi har sagt at vi ikke holder på med domenekontroll, og vi holder ikke på med profiler heller. Vi kunne satt det opp. Yay, ferdig. På tide å få til ting da. Kanskje. Det første vi må gjøre er å se om det virker. Så, ja, når det var Apache, hva gjorde vi da? Jo, vi gikk i nettleseren, så skrev vi domennavn, og så trykte vi Enter. Og så kom denne startsiden til Apache opp. Yay! Alt virka. Det er ikke så lett i Samba. Derfor er det lurt å bare sjekke først at, at det kjører. Ja, jo, den kjører. Ok. Ingenting spesielt der. Og vi har ikke gjort noe spesielt med konfigurasjonen, så la oss se hvordan den ser ut. Dette er default-konfigurasjonen som er i Samba. Det står jo her oppe, bla bla bla. Og så står det, det lønner seg å lese starten av den filen her forresten. La oss søke oss ned til Homes. Ja, Homes er her. Den er ikke browsable, read-only. Ja, så den er read-only da, så det kan jo bety at jeg ikke får lov til å skrive mitt eget hjemmeområde, bla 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 bla, nedover. Ok. Skal vi bare ta en sjanse da, på at det virker? Hvordan gjør vi det? Vi går i, altså for de som da har Windows, de som har Mac må gjøre det samme, men jeg husker ikke i farta om du gjør det i Finder eller hva som helst. Map Network Drive. Ta en eller annen ledig bokstav. Z er ofte ledig. Så ser dere under på eksempelet, eksempel, server, og så navnet på share. Ok. LPC 160 himmel.no, det er min. Så må jeg huske brukernavnet mitt på serveren, som er Hans. Eller kanskje vi skal browse først? Det kan vi gjøre. Da prøver jeg ikke å mappe opp, da bare prøver jeg å browse, så jeg får lov til det. Aha. Så ok, den er der. Vi fikk den opp. Veldig fint, men dere ser at jeg får ikke lov til å... det er ingenting som jeg kan browse videre på. Så da må jeg rett og slett skrive Hans. Den prøver jeg å mappe på set. Og så ser dere sånn valg til at den skal kobles av hver eneste gang du starter opp og bla bla bla. Sånn. Grunnen til at jeg skrev den skråstreken foran, det var for å... at det ikke skulle være knyttet til himmelet. Det går bra fint uten nå. Får vi se. Hva er det som er passordet her da? Prøver den å koble til. Og så går det ikke. Hva er det jeg gjort feil? Jeg vet at jeg skrev passordet mitt. Skriver aldri feil. Det var en ting jeg påpekte veldig tydelig som måtte være på plass. Yes. Thank you! Så vi må ha en Samba-bruker, og det har jeg ikke kjørt. Jeg har ikke kjørt SMB password. Det har jeg ikke gjort, nei. Veldig bra. Jeg hadde egentlig ikke trodd at jeg skulle få noe svar på det der, men det er veldig kjekt. SMB password. Ok. Her funket det ikke så bra å bare trykke Enter, for nå spør den om root sitt passord. Da kan dere enten slå på mannsiden, eller dere kan prøve minus H. Ok. Så da får du da en hel haug nedover her, og så ser vi at ja, minus A for å legge til en bruker. Mens ellers så er det bare vanligvis SMB password username. Så da skal jeg prøve å være litt utålmodig. Så ja, min bruker heter Hans. Ok, skal vi ta en bitteliten pause. Når du bruker SMB password så må du være root. Dere ser at jeg er root. Det står root foran der. Hvis dere ikke er root hele tiden, så må dere altså skrive sudo foran. Ok? Greit. Så hvis jeg nå skriver SMB password her, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, så får jeg den der beskjeden. Fail to find entry Hans. Fordi at den brukeren Hans, eller Samba-brukeren Hans, er ikke lagt til enda. Så derfor, så første gang du gjør det her, så må du ha minus A. Legg til Hans, samtidig som du setter passordet hans.
Og nå det vi gjør nå, at vi oppretter altså en Samba-bruker, og samtidig setter vi passordet for den brukeren. Det passordet kan brukeren selv endre etterpå ved å skrive SMB password når han er seg selv. SMB er ikke en kryptert protokoll. Så i prinsippet her så skal vi altså da bruke et annet passord enn vi bruker på kontoen vår. Bruke et litt svakere passord. Altså, vi kan godt bruke et sterkt passord, men ikke det samme. Så nå kommer jeg til å være veldig, veldig, veldig slem til å bruke 1, 2, 3, 4. Det er selvfølgelig aldri lov. La oss prøve en gang til da, med noe annet. Ja, hva skjedde her da? Og den sier ikke så veldig mye, men den var ikke fornøyd med 1, 2, 3, 4 da. Jeg skrev to bokstaver foran 1, 2, 3, 4, så var den fornøyd. Det er litt sånn her kontroll med hvor dårlig passord du klarer å bruke, men poenget mitt var ikke bruk det samme passordet på Samba nå som dere bruker på serveren. Dette er bare for å leke med Samba, og er du på et åpent nett, så går det her som et postkort gjennom lufta. Skal vi prøve igjen da? Sånn. Og så er det altså under her hvor det står domain himmelde. Det står det ikke nødvendigvis hos dere, men siden jeg er på det domenet, og da kan jeg sette en skråstrek sånn for å få bort det, som sier fra at den brukeren som logger seg til nå er ikke knyttet til noen domene. Hva var det jeg skrev da? Sånn. Håper jeg skrev riktig nå da. Ta-da! Yeah, yes! Er det her spennende? Nei, i utgangspunktet ikke, men her er det her er hjemmemappa mi. La oss gå til serveren. Her er jeg root. Who am I? I'm root. Og så bruker jeg screen til å bytte til neste vindu. Sånn. Så ja, dere ser at det står Hans foran der. What is? Vi kan også gjøre det en gang til sånn. Og så ser vi at vi står i hjemmemappa mi. Hva er innholdet der? Jo. En mappe LPC 160 og to filer, ny fil 2 og 1. Og så bytter vi tilbake til her. Hva er innholdet? Jo, det er en mappe LPC 160 og de to filene. Og så vises det en hel arm med punktumfiler. Dere husker hva de var? Det var konfigurasjonsfiler som LS vanligvis ignorerte. Hvis du vil ha opp de også, så er det LS-A. Ok, ja, der er det, ja. Altså akkurat de samme filene. Så nå ser vi at jeg ser det samme her som jeg ser på serveren min, og det er jo hele poenget. Så kunne vi jo da for moros skyld prøvd å slette den der. Og så står det da at nei, det får du ikke lov til. Ja, men jeg vil. Ja, men jeg vil. Ja, men jeg vil. Ja, men du får det ikke til, fordi at, la oss nå bytte tilbake til root sitt vindu, og så ser vi på det var veldig langt bak, sånn. Hva sto det her da på den der Homes? Her står det Read Only Yes. Som betyr at selv om du har fått opp din egen mappe, så har du bare lov til å lese inn. Så hvis du nå skulle lyst til å slette derfra, så måtte du skal vi se, hvor er vi igjen? Ja. Så Read Only Leak No, eller writable like yes er i samme effekt. Så writable og read only, de er de motsatte av hverandre. Du kan, hvilken du bruker går for det samme. Så nå sier jeg read only no, som altså betyr det samme som writable yes. Dere velger. Når jeg har gjort en hvilken som helst endring, hva skal jeg huske å gjøre da? Hver gang jeg endrer konfigurasjonen til Samba, så måtte jeg gjøre én ting. Ja, ok, men før jeg reloader. Veldig bra, du må reloade. Veldig viktig, hvis ikke så skjer det i hvert fall ingenting. Feilsøke. Husker vi hvordan vi gjorde det? Takk. Test. Parm. Og husk på det, hvis du ikke gjør det der, og du skriver en syntaksfeil, så vil Samba bare ignorere det. Så her står det at den har funnet homes og printers og print. Ja, helt supert. Og så sier den fra at server role er standalone. Ja, det er akkurat det vi vil. Og hvis jeg nå trykker Enter, så får jeg ut alt sammen nedover. Det klarer jeg jo selvfølgelig ikke å lese, da, men det kommer noe ned sånn. Da vet vi at det er i orden, så da tar vi ditt tips. Service. SMBD. Så kan vi jo se
Hvis du trykker uten å skrive noe, ja da, det er en reload der. Av og til da, hvis reload ikke virker, da tar vi en restart. Men som regel så skal reload gjøres tusen. Men det hjelper jo ikke. Og det her er irriterende med Samba, men du må da faktisk koble fra og koble til på nytt. Så rettighetene dine er knyttet til forbindelsen veldig ofte. Ikke bare at du restarter. Så nå skal jeg koble til på nytt. Skal vi se. Computer. Hva gjør vi da? Vi høyreklikker på den. Disconnect. Hvor er du der? Og nå skal vi prøve å koble til på nytt, og så håper vi at det virker. Og hvis det ikke virker da heller, så har vi lært at da må vi bruke restart på Samba. Noen ting, det lærer man seg aldri å huske. Skal vi se, hvis vi har historikk her, der har vi en. Jeg skal prøve å slette nå da. Yes! Første forsøk. Veldig flaks. Hvis vi nå skal vi teste det her med å vi lage en ny fil. New, vi kan nøye oss med en fil, tekstfil. Fra Vinn. Jeg gidder ikke skrive noe inn. Så går vi tilbake til her, og så bytter jeg vindu, så jeg er meg selv. Jeg er Hans. Jeg står her. LS. Der har det kommet en fil som er grønn, ser dere borte. Som heter Fra Vinn, og samme jeg opprettet på Windows-maskinen min. Så den er der med en gang, selvfølgelig. Det tar ikke lang tid å sende en tom fil. Grunnen til at den er grønn, er den rettighetene, ser dere, RWX. Det er 7-eren i den file creation masken som vi hadde. Og så 0-0 gjør at alle andre rettigheter er nulla ut. Hvis jeg bruker, okay, det er ikke sikkert dere skjønner det helt med en gang, men jeg får prøver å gi dere en hint. Hvis jeg oppretter en fil her nå, palin, så betyr at jeg oppretter den på Linux-maskinen, på serveren. Og touch, da lager jeg en tom fil. Dere husker kanskje det fra kurset. Så ser dere at den har RWRR. Det er standarden for Linux. At den opprettes som lesbar for alle, og lese- og skrivbar for deg selv. Som altså er, hvis vi summerer opp, så er det 644. Så tar du den, når du kommer fra Windows, så vet vi at der sier du at du skal bruke mask som nuller ut de to siste der, så da får du null, ingenting på andre og ingenting på gruppe, og så får du full mugge på deg selv. 700. Og det her er faktisk en måte du kan av og til oppdage om filer de kommer fra Windows eller de kommer fra Linux. For en sånn tekstfil som det der, den ville du aldri sette en X på hvis du var på Linux. Du husker at X betyr at den er kjørbar, altså at det egentlig er et skript eller et program, eller at det er en mappe som du kan gå inn i. Men en tekstfil, det er bare et dokument. Du skal ikke kjøre en tekstfil, du skal lese en tekstfil. Så hvis dere ser sånne ting på en Windows-server, så kan dere ikke alltid, men nesten alltid skjønne at den kommer fra Samba. Nå skal ikke jeg gjøre mer. For i PowerPointen, eller PDF-en, så kan dere faktisk, hvis dere vil, bare klippe ut i definisjonene av de andre share-a som jeg lagde som eksempler. Lime de inn og like dere. Så det er ikke noe vits at jeg står her og viser enda mer. Det er kjempenyttig verktøy det her også. Bli kjent med det, lek dere. Konfigurasjonsmessig så er det mye, mye enklere enn Apache. Det eneste som er problematisk er det her med, som du sa, husk å opprette en bruker, ikke sant? Og så må du huske at den brukeren også må finnes på Linux-maskinen, så kanskje du må opprette to brukere, og så reload det, og da funker det som regel. Så det eneste vi mangler nå, det er hvordan du legger til en bruker på Linux, hvis du har lyst til å legge til flere. Ok, det må vi ta. User add heter kommandoen. Hvis du tar mann, så får du opp mer hvordan den fungerer. Men egentlig så er det user add Per. Og da vil han spørre om litt informasjon om Per og sånn passordet hans. Etter at du har gjort det, så kan du gjøre smb
password minus a Per for å legge den til. Når vi har gjort de to operasjonene, da har du laget en ny bruker som får tilgang via Samba. Og da skal jeg avslutte og løpe ned til de her flotte tiendeklassingene. Så i morgen så håper jeg mange kommer på lab og jobber hardt videre med Apache. Og så skjønner dere at neste øyeblikk blir med Samba. Så for de som har liksom, trenger å bytte litt frem og tilbake, så holder på med ved siden av hverandre og blir skikkelig forvirret. Neida. Gjør dere ferdig med Apache først, og så begynner dere på Samba. Det er veldig lurt.